er viktig at utrykningskjøretøy kommer fort frem, fordi mange av våre oppdrag er tidskritiske. Vi er avhengig av å kjøre fort for å få løst oppdraget på en trygg og forsvarlig måte. En typisk feil som en bilist gjør er å bråbremse i panikk nesten. Det som er viktig med utrykning, det er at vi som kjører utrykningsetatene kommer frem til et sted der det er behov for oss på en trygg og sikker måte. Hvis du ser i speilen din nå, så får vi noe utrykning bak oss her. Hva gjør jeg? Utfordringer som vi møter i trafikken ved utrykningskjøretøy på landevei, det er at bilistene ikke ser oss. Og da må vi gjøre det vi kan for å få kontakt med bilistene. Og det gjør vi ved bruk av blålys og sirene. Da setter vi på blått. Nå har jeg hatt en bil foran her. Prøver å kontakte henne med lysordene mine. Han ser meg ikke, da prøver jeg sirena. Daniel, hvis du ser i speilet nå, så vil du oppdage at du har utrykning bak deg. Hva gjør jeg? Hvis du setter på blinklyset ditt til høyre nå, så forteller du at du har sett den og vi samarbeider med den. Da fikk jeg signal. Der har han sett meg. Trenger ikke noe mer sirene her nå. Og så fort vi har kommet gjennom svingen og det er oversiktlig, så legger du deg litt ut på høyre kant og senker farten og hjelper den fram. Skal vi finne en åpning etter svingen her. Han gjør det han kan for å hjelpe meg og samarbeide den nå. Ja, bilen foran valgte å bråbremse, og da hadde jo ikke vi noe valg heller. Nei. Det som bilistene gjør feil, det er at de bråbremser. Skaper farlige situasjoner på den måten. Og de gir oss ikke fri vei, det vil si de legger seg ikke ut, eller de bremser i sving eller foran bakketopp, som gjør at det blir veldig utfordrende for oss å komme forbi. Vi ønsker at bilistene skal gi oss fri vei på den måten at de for det første gir oss et blinklys for å si fra at de har sett oss, og dernest kommer seg gjennom svingen eller over bakketoppen, eller om nødvendig stanse, hvis det er det som gir oss fri vei. Sånn, da kan vi senke farten vår. Da er det klart, da går vi. Flott, veldig bra. Det ser du også at møtene blinker og la seg ut, så da får jo utrykningssjåføren beskjed om at både vi og møtene hjelper. Når bilistene møter motgående utrykning, så ønsker vi for det første at de signaliserer at de har sett oss med blinklyset sitt. De legger seg litt ut og kanskje senker farten, ser etter løsninger for hvordan de kan gi oss fri vei. Bilistene har faktisk anledning til å bryte fartsgrensa for å gi oss fri vei, selvfølgelig innenfor gitte rammer. Og de har også anledning til å kjøre på rødt lys for å komme seg ut av krysset for å gi oss fri vei. Det som er viktig med utrykning er at vi kommer fram raskest mulig og får mest mulig fri vei for å redde liv og verdier.
når du kjører i sånne sentrumsgater som her, så er det liksom litt mer å passe på med bildører som kan plutselig åpne, og unger som kan komme ut mellom parker til biler, fotinger og altså flere gangfelt og så videre. Kommer sirene inn her. Han vika ikke, men valgte å parkere i rundkjøring. Det er rundkjøring. Da får vi en unødvendig stopp og mot på fartøyskanten. Litt mer trafikert sentrumsmiljø her, Daniel. Ja. Litt mer uoversiktlig. Masse parkerte biler. Det er lastebiler også. Ja. Det som jeg synes... Jeg registrerer nå i spillet min at det er utrykning bak her. Har du utrykning bak deg? Hva tenker du nå, Daniel? Stress litt nå. Stresser du litt? Ja. Hva gjør jeg? I sentrum så har ikke folk noen mulighet til å skape den plassen vi har for å komme fram med en stor brandbil når vi er på utrykning. Ofte så er det trangt og smalt og mye trafikk. En typisk feil som en bilist gjør er å bråbremse i panikk nesten, for at den ikke vet hva han skal gjøre for noe, og ikke ser muligheter rundt seg til å hjelpe en brandbil på utrykning framover. Det som jeg synes... Jeg registrerer nå i spillet min at det er utrykning bak her. Har du utrykning bak deg? Hva tenker du nå, Daniel? Stress litt nå. Stresser du litt? Ja. Hva gjør jeg? Da må vi prøve å finne oss en plass vi kan svinge inn på, vi. Jeg tror det skal være ledig her. Men nå over det plasset oss, prøv. Utrykning. Hvis det er en utfordret situasjon i sentrum, og du ser at du får ikke lagt deg ut til siden når vi kommer på utrykning, så prøv heller å gi på litt og kom deg litt fram i trafikkbildet og kjør inn til siden i et kryss eller et eller annet. Prøv å puste litt og tenk litt på hva kan jeg gjøre for at den brandbilen kommer fortest mulig fram for å gjøre den jobben den skal gjøre. Hvis du ser speilen din nå, så får du en utrykning bak deg. Hva gjør jeg? Utfordringen i trafikken det er rett og slett våre medtrafikanter. Vi er avhengig av å ha et samarbeid, en samhandling med de vi kjører med og mot, sånn at vi skal komme fram på en sikker og trygg måte. De virkemidlene som vi bruker når vi kommer og krever fri vei, det er jo varslingsutstyret på byen. Det er jo blått lys, blått blinkende lys, og det er sirene. I tillegg så har vi noe som vi kaller for hvitt lys på bilen. Det er lysolen, altså bilens fjernlys, og de ekstra fjernlysene som bilen er utstyrt med. Det er de verktøyene som vi har å bruke da, for å signalisere at vi ønsker fri vei. Hvis du ser speilen din nå, så får du en utrykning bak deg. Hva gjør jeg? Og så sett på blinklyset ditt til høyre. Og så skal vi finne oss en SOS-lomme på høyre side. For når du blinker nå, så varsler du han at du har sett den, og her får du lomma. Så da kan du begynne å planlegge å bremse inn og kjøre inn på her. Det som er riktig når det kommer en bil med blålys bak, det er det at prøv å følge med i speilet hele tiden når du kjører, sånn at du oppdager et utrykningskjøretøy i så god tid som mulig. Og når utrykningskjøretøyet da kommer,
så begynner vi å se etter et egnet sted å stanse og slippe utviklingskjøretøyet forbi. Utfordringen med midtdeler det er jo det at det er begrenset plass. Det er mange som bare stopper uten å se seg om etter hvilke muligheter de har for å gjøre plass. De rett og slett bare stopper, og så er det kanskje ikke plass til utviklingskjøretøy når det kommer. Så det er snakk om å være litt sånn, ha litt is i magen for om det kommer et utviklingskjøretøy. Se deg om, finn et sted, så du kan hjelpe oss fram på en sikker måte.